vel, la oss nå få avslørt hvem denne hemmelige gjesten vår er. Det er altså Trond Øgrim vi har hentet inn. Verre var det ikke, der fikk Klassøy et bilde av deg også. Trond Øgrim, hva er ulovligheter på nettet for deg? Ja, for eksempel sånn som vi har snakket om, altså salg av tjukkopiert programvare, eller ganske enkelt å hente ned tjukkopiert programvare, det er klart det er ulovlig. Mm. Politisk virksomhet da? Det er ikke noe gærent, hvorfor det? Nei, fordi at hvis du ser på veldig mye programvare blir jo allikevel spredt i demokopier. Ikke tro, men jeg blir så nervøs. Kom igjen, vær så god. For å ta dem rike landa, så blir jo veldig mye spredt i demokopier allikevel. Mm. Og for å ta dem fattige landa, så er jo den situasjonen at de aller fleste brukere i de fattige landa har ikke råd til å kjøpe programvare allikevel. Så du solidariserer deg med dem, mens du i virkeligheten jobber for næringslivet og preker om internetten. Der får jeg ikke helt å stemme. Nei, men hvis du synes at jeg ikke er helt konsekvent, så pek på noen andre i hele verden som er helt konsekvent, så kan vi fortsette diskusjonen derfra. Greit. Men er det noen ting på nettet som er ulovlig som du ikke vil ha noe av? Ja, selvsagt er det ting jeg synes er ulovlig på nettet som jeg ikke liker på nettet. Altså, men det er, la oss si ting som fascistpropaganda eller pedofil porno eller noe sånt, men det har ikke noe med nettet å gjøre. Altså, det er akkurat som at jeg ikke liker i trygt form. Jeg er ikke for å forby nett av den grunn, akkurat som jeg ikke er for å forby trykkepresser, fordi at folk kan bruke dem til mye rart, altså. Hva synes du om å spre for eksempel sånne ting som The Terrorist Handbook på internett? Ja, altså, hvis The Terrorist Handbook skal være forbudt på internett, så må den være forbudt i trygt form. Selv så hadde jeg i min ungdom en stor, tjukk, god bok som var gitt ut på et eller annet teknisk forlag i Norge som heter Eksplosivstoffer, der du kunne lage alt du ville av sprengstoffer hvis du ville. Altså, du kan lære dette på skolen, altså. Mener du at det er noe vits i å ha noe politi som overvåker internett i det hele tatt? Altså, i den grad vi mener at det er ønskelig å ha et politi, så kan vi ikke si at vi er mot at politi for eksempel slår til mot barnehandel på internett. Men å betrakte internett som noe spesielt ille og spesielt kriminellt i motsetning til, la oss si, gatehjørner eller restauranter der folk kommer og bruker munnen sin, ikke sant? Det synes jeg er gært. Kan du forstå at vi har hatt reaksjoner, hatt blant annet en fra Stavanger som har vært veldig på oss for at vi skal ta opp dette med tjuvkopiering av programvare, at veldig mange reagerer på at det spres, altså ulovlig programvare, via nettet? Overveldende delen av den såkalt tjuvkopierte programvara i Norge, den har folk tatt med seg på diskett fra jobben eller fått fra kompisen sin eller noe sånt. Altså, det som jo er typisk for tjuvkopiert programvare på nettet er at det er relativt lett å finne. I hvert fall foreløpig før folk har blitt noe særlig sofistikerte. Om 20 år kommer ikke til å finnes tjuvkopiering, fordi det kommer ikke til å finnes copyright. Hva med dette her som internett nå etter hvert kommer til å bli fullt av betalingssentraler, ikke sant? Du kan bruke bankkortet ditt, du vet alt dette her, oppgi ting, hente ut penger, konto, sjekking, alt. Hvordan ser du på det? Det må jo åpne for mye ulovligheter. Ja, det blir spennende å se. Jeg tror jo at betaling hjemmefra på kort, i hvert fall på smartkort, i første omgang kommer til å bli mer trygt enn når du betaler på dette på bensinstasjon. For der kan jo Røffe Ronny egentlig tjuvkopiere kortet ditt over disken, og så kan broren hans stå ved skulderen din og kikke på altså, koden din, ikke sant, når du er litt sånn sløv og spiser pølse. Så, ja. Men det er klart, altså, for lure gutter, og spesielt det fine stedet å sitte hvis du skal stjæle noen milliarder, det er jo å sitte i sentralen i bankene, og så stjæle der innenfra, fordi at der vibrerer jo kontoene opp med noen titals millioner i uka, så hvis du stjæler 1 million hver tirsdag, så er det ingen som merker det. Ok, da skal jeg se hvor mobil du er. Klar igjen. Rykk tilbake. Nå skal jeg gå rolig bort her. Du kan gå på plassen din og forberede deg. Glassøye, du kommer med meg. Stolen pent tilbake. Sånn. Så skal vi trekke oss rolig ned i hjørnet her. Fordi at i dag så skal selvfølgelig Trond Øgrim få lov å framføre noe også, nemlig hans faste innslag, sånn litt mer lys, under en stein i skogen nå. Kjære planleggingsminister Bendik Rugås, du er ny denne uka, og jeg tror du liker internett, og derfor så bør du vite at akkurat nå brygger skumle bander på planer mot nettet. En sånn bande heter Telenor og SN. For et år siden så trodde vi at konkurransen skulle skaffe folk billigere nett, men nå har de store slått seg sammen, og straks skrur Telenor prisene på lokalsamtaler opp, og er frekke nok til å kalle det billigere telefon, og vi er garantert at internett fortsatt vil bli for dyrt for arbeidsløse og pensjonister og fattige skoleunger. En annen bande er FNs copyright-organisasjon som heter WIPO, der mektige krefter fra EU og USA fremmer skumle forslag. Som for eksempel artikkel 7 i den nye copyright-avtalen. Der står det at det skal betales copyright selv for en kopi som bare eksisterer i brøkdelen av et sekund i en node på nettet på vei til vårs. Det vil stoppe internett som en 10-tonn steinblokk stopper et tog, og derfor blir artikkel 7 aldri vedtatt, tror jeg, og hvis den blir det, så vil den ikke bli fulgt. Men denne faenskapen er typisk for en masse sånne ideer som alle sammen går ut på at internett skal være fullt av taksametre for at vi skal betale hver gang vi rører vårs, for at Sony og Disney skal tjene penger. Folk liker betaling på internett noe mindre enn de liker gammel bæsj på badestranda.
Og derfor så er det noen slemminger som drømmer om å sabotere alt som er gratis og folk må betale. For eksempel bitskatt, så hvis vi lager hjemmeside og kameraten vår klikker seg inn, så må hun betale for det. Folkebibliotekar Bendik Rugås. Du vet hvor viktig det er at alle kan lese gratis. Men internett som rent betalt for stoffnett vil knekke folkebibliotekstanken. Og det er ganske pussig, for å flytte bøker er egentlig veldig mye dyrere enn å flytte fotoner og elektroner på tråd. Du, Rugås, er framtidsminister i et av de landene der flest bruker nettet. Nå har du sjansen til å lage verdens første store, flotte, demokratiske folkebibliotek på internett. Noen glemmer idealene sine når de kommer ovenpå, som hun som var så veldig mot at unger satt i kirkeasyl helt til hun ble justisminister. Men Rugås, hvis du husker røttene dine i bibliotekene, vil mange følge deg. Men med for høye priser fra SNR kan vi få det som i Japan, der internett er forkrøpla fordi det har vært så jævlig dyrt. Og Vipo kan gjøre nettet til et nytt Las Vegas, der det står enarmet banditter i stua til folk. Det blir gørkjedelig og steindødt. Så mener du alvor, Rugås, så må du ta opp kampen mot sånt fra starten.